på dynetrekket mitt. Her en elefant og en giraff, og så en slange her. Det dynetrekket jeg hadde da jeg var liten. Så hvis dere ser her, så det bilder fra hele sommeren. Ok, da har jeg våknet. Jeg har lært meg Photoshop, og jeg har da laget masse headere, og jeg har lyst til å vise dem til dere. Her er headeren. Oh shit! Are you ready for this? Oh shit! Oh! It's me, Fergie. The Prince. Polo! Fucking Bird, what's up, baby? Come on! When I come to the club, step aside. Oh shit! Pop the seats, don't be heavy in the line. Oh shit! VIP, cause you know I gotta shine. Oh shit! I'm Fergie Ferg, give me love you long time. Oh shit! All my girls get down on the floor. Oh shit! Back to back, drop it down real loud. Oh shit! I'm such a lady, but I'm dancing like a house. Oh shit! Cause you know I don't give a fuck, so here we go. Every time you come around my London Bridge, wanna go down like. Det var de 13 headerne. Da kan du bare skrive i kommentarfeltet om du vil ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 eller 13 som header. Den det blir mest av som vanlig blir headeren min for, jeg vet ikke hvor lenge, men så lenge jeg vil ha den. Det er 6 dager til sommerskolen begynner.